Så
Så lägger vi ta i tunna händer herre och vi en tunna sikning över land och folk herre att som lusta och hitta vi herre och Jesu namn. Amen. Thank you.
Ja, jeg skal høysene i sjå. Tykker velkommen til Broers Gudsli her i Nerea Skalver, ja. Fjøra og i fjøra og i tjua. Det dævren, ja. Så fløyre da kanskje en vanlig tjeilig leierdæver vi kulta, kæver og tjua. Corona høyter jo akkurat, så vi er jo ikke bygget noe med at oppforraktet sin drønnerløsen vi er vant vi. Men jeg råkker vi at kjartikken er helt ikke nægare. Kjælir leierdæver. Leierdægen fjøvde fjøvde tjoe. Vi er en dæver som tid vi gleder kommer å minnes at det var restene av tikkere døven i hvert fall til Vysrøy. Tid hava nu valgt at byrja eit nytt kapittel i Løyvetikkara og vi er hetta til en dæver som tid velmande kom a minnast at du har vi gleder så langt som tid som a liv. Og til mer enn stavr høyr at vi har vitt at hatt vi har hatt enda deg en samme vittigong og røyna etter besta føremålig at gjøre deg en så minnelig igjen og hatvirlig igjen som den ordna for betyd. Vi tar at Evald Norberg og Dina Jensdøkker Bekk har vendt seg til ivervaldene om å få ta kjønnerleie. Som tar at det kommer sammen full om å få ta kjønnerleie som tar at det kommer sammen skiltet såløs som det er fyrirskipet i levende og tar vi til er hans etter øtlån tog som øyre over hans etter arm og en vuxla kan være hinten så kan henta tjonaleie nu vera sett og i kjente. Men var en færre vi under hetta så er jeg som myndeløyse av hans og sted at minna til Evald Norberg og til Dina Jensdøkker Bekk om tøtningen og overkjemi av tøytjonarbandet som tidligere vi er bindet. Ta lyfte som tid her skulle gjøre for nøyron, ta beruser og et hatøyar lyft, lyfte om kærlega, truskap, hjelp og stål tikkara mittlen alt løyve utjøkken. I øtlom førum og under øtlom vieskyttom. Til te, binda ditt tippen i hese stund og kalla ivervaldna til vittnes om te. Vi ringte fyri høyleløykanon og i hese om lyfti treiten fyri etne og velfyrtjar husfalkanon og grundvaldfuren under skikavar skipa. Vanvering fyri tui vil taka grunden av borster under frien og i løyvetikkara og rævunni og i samvetskutikkara sjålsen om så er at det ikke alltid forevisar arbeid etter borgerligere lev. Vi tar vevn, og vi tar treid, at Tidberg har hoksa vel om etta, og har sett i konfyrir at halda ta lyfte som til lova, at liva hvars vi gjør om som da sømer rett om tjonom, i kærløyga, semje og sømma, så bøyer ivervalden tikkun og i statsens navn i öll de rattende som fylltra vi med noen lovlige tjonarlei. Men, legger røysen i artikken atler der skilder som tjon heva først med de ørene svinnamidlen og unga de ørene, og legger tøkken dorsk vi er gjerra etter hæsum skilder. Så spyrje er til Evald Norberg, om du vil hava din gjenstetter Bett som stender vinn av liv til kvån. Ja. Somløys spyrir til dina gjenstetter Bett om du vil hava Evald Norberg som stender vinn av liv til mann. Ja. Vi skulle hava en av bottan om et leie som vi har ordnet en papur. Evald
ha tre vittnar på att det är mot Jens. Så skulle det dig att snöa ring. Herre, Samuel tog dig till lojt. Minn dig om att dig att du dagliga fyrdjur tar min sitter förra och att dig tog ösning har skildet till att fyrdjur för dörren. Rita på tojning och görsta törra och lär dig att bära byrar kvars i öron och således uppfyllande av Kristus. Vet jag tar mig vid nöje tojning och ötlån gavon ravon och lär tjurarna törra ettnast. Og tann jo såleis er fær fram, så lyser jeg her vi som myndløyge av hese sted, sambars. Levende, tjonarbande mittlen Dine, Jens døtter Norberg og Evald Norberg, er vera levende bonde vi fotlund borgerlig og skilt. Og i hese koronatøyen så gjør vi et undertak og jeg er en vakt at kyssast. Og hjertelig at lukke er et helt sant navn, men det er en ærefer. Det er et vokselbrev og en avning. Thank you.
Skåre, Ina og Eva, hjertelige lukker vi Kjellamann. Jeg skal nå lese noen vers som stander i Kristi Målsbok. Og i oppgave skapte god himmel og jord. Så skapte god menneskene i bøyletesyn. Og i bøylete god skapte han hjemme, så mann og kvinne skapte han til. Og god sa alt det vi han er gjort, og det var sere godt. Og kveld vær, og morgen vær, satte det. God Herre, gav Adam hetta på, du hever løyve at et av ötten trøven du sjekker. Utan av trevnen til kunnskap om godt og ill, at du måst du ikke etter. Han det er, og du vet at du skal få visselig av dødt. God Herren sier nu, ikke er mannen godt av en ensamhånd. Jeg skal gjøre på meg jo, som høsker om. Men ormeren var snuttere enn ødt andre lurer marsene, som god Herren er gjort. Han sier kvinna, hev nu godstak, tid må ångå trægen, og orsaker nede. Frasøknen, og i første målsbok, sier oppen i første veien, at tjonavandet er en parstig at du opprunner deg av skapen først. Det er ikke nærke av vi mennesker er oppvoksa enda hundre på. Nei, det er rett at han gods. Tror ikke det er mening at genka i tjonavandet. At han er gods og årgods vil omgang til ålder. Og i ørene er det tøtning er god skapt til en mann og en kvinne. Er god ikke skapt til en mann og trutte kvinner, eller en ære sammensetting av kvinnen og mannen. Og i tre av deg, hver gang beinleis parste av skjævler vers til gods, er kjennende skulle være imensk. Frasøkken og i første målsbok, og i søkken eisene, og at det er fullkomna samband og kærleik. Kærleikan som var mellom god og menneske. Ein det er, hver det er fullkomna sambandene, gråd, fui. Vi da synes vi er kapitlet og i første målsvåg, men ormeren var snildere enn alt under dyr og mars. Avleggingene er et langt. Urslite vær er at menneskene ikke lurte av etter gode, og skyldne av oppleve med en god og åkken menneske. Et langt synden kom inn i heimen og breite fullkomne sammen. Og kærleggene som var med en god og menneske. Og kærleggene med en åkken menneske var eisen brått. Spurningen er, hvordan skulle vi mennesker oppleve det fullkomne sambandet og den fullkomne kærleiken som enes god kan gjøre? Og Johannes, kapittel 3 og vers 16, leser vi, «Toi så elsker god heimen, at han gav sånn sønn sin enborna, for jeg kvørt ham, og tror av ham, skal ikke forhjelpes, men heve av blod. Her er en kærleikse, omtaler, som styrer lett opp om det som vi kunne. Skjønner. En djevende kærleikse. Jeg skaper en sjølver, skulle djeve og offre sin enborna sånn, fyre opp. Hette er en kærleikse, som vi kunne bytte okkara løyvå. Men hvordan virker dette i praksis og i dagligdagen? Vi har alt brug for det, at anker
viser okkom kærleik. Fra tøy vil vera født, og til vil færa ur her som heime, hungra vid etter, at anker gode vi okkom, og at her anker som vit kunne vera gode. Hette nega, og god skaparen vil lagt nye vi okkom. Fyre at liva, og klara daglig dagen har vi bruk fyre kærleik. Utan kærleika, missa vi viljan til liv. Vi merker etter bæg, lika og lia og salar. Utan kærleika, så vera vi måttløs. Men, da vi oppleva kærleika, da det som få nødja lystkraft og vil være avvistegi positivt begge likamlige, salarige og andalige. Dina og Evald, hvordan kunne tid oppleva den fullkomna kærleikan og det fullkomna sambandet mellom god og tykkum og i tykkare sjonabandet? Og i det tid nummer 20, og tid har jeg stående tikkere hjem. Jeg vet, tid har jeg opplevd kærleikene, og i kjennom ånene. Det er, ta i tid tro av Jesus, Kristus som tikkere personlige frelser. Tid kjenner han som kærleikene. Kærleiken sera tøyande parter av tjonalen. Han vil omtale av flere stedene i bøyblene. De fleste anvendingene om kærleika til mannen er valgt. Vi leser i Efesos brev 5:25 at mauren skal elske konen sina, eins som Kristus elsker i samkomna og gav seg fyrir ham. Her ligger en stor avbyrd til mannen. Vi låser ikke at mauren skal være forelskar i konusvind. At være forelskar i konusvind er ikke det samme som å være lojen mot i året gods at elska konusvind. Og i Titusbrevet vil konene dine anlagt at elska mannen. Så Bibelen lærer at kærleik bæði ein naturlig og ein neyur partur av tjónalag. Men spurningin fyrir kærleik að tosa Bibelen om okkara uppfæðan av kærleik avvurskaur av mentan, uppæðing, eller av hugsan eller hugbore som framme og i tøyet. En god løsning av hva Bibelen lærer om kærleika leser vi i 4. Korintherbrev kapittel 13 fra vers 4 til 7. Kærleiken lengmodig. Kærleiken myndig. Kærleiken ber ikke øvund. Kærleiken reiper ikke. Kærleiken glases ikke opp. Kærleiken ber seg ikke åsømmelig av. Kærleiken søker ikke sitt egna. Kærleiken gøymer ikke akk. Kærleiken tilrøknar ikke litt egna. Kærleiken gledes ikke i overrattelse. Kærleiken gledes i vår sannleikken. Kærleiken brenner i vratt. Kærleiken tror ødlund. Kærleiken vånar alt, kærleiken tåler alt, kærleiken fedder aldri bort. Som i halta, man kan møte kærleiken knapplega, og at han lukka knapplega kan halta opp her og kvarva. Bibelen lærer at sannur kærleiken fedder aldri bort. Bibelen lærer at vi skulle elska, då Kristus elskar det på Kristus. Bibelen lærer at
Er kærleikin all sjálvsøk. Og ikkje berre eit kjenslelig opplåg, tog så eit skar god heimen at han gæl. At elska vi bøybiskum tøtningi at djeva seg sjálvum. Eller er seg sjálvum til besta fyrir ein annan. Kærleikin at djeva seg sjálvum og ikkje berre til at vísla, vísa kjenslu. Om vi djeva okkur sjálvum som orgos lærer til besta fyrir tjúnafellega, så fylgja kjenslunar í. Gud anlegger okkur ikkje berre vísa kjenslur, men at vi vitande og vi okkara fria vilja til reiar at tjena okkara tjúnafellega. Så vi kunne trøyvast og gledast i tjónalæg. Og Gud kan sikna okk. At genga i tjónalæg eit vel. Vi leser Amos 3:3, Munna 2, fylgja sånne der hava gjørst det av hver annan. Vi kunne eisne sia, Munna 2, fylgjast. Utan det jag har gjort det är först vi andra. God och dina och er vart. Tid har varit god till oss och hör det. Våta att tid har varit att finnas allt liv. Tog har vi som anställningar och samkomma avbörd av att bya för dig. Att Herren ska signa till dem och tjuna dig. Vi skulle nu bya Herran signa tjónaband tykkar. Fægir i himne, vi koma fyrir ásamtun og Jesu navn. Takk fyrir at du sendi Jesus Kristus nýð okkar. Takk at han døyði á Golgata krossi og vísti okkum sinn fullkomna kærleik. Takk fyrir at din og Eva komi að kenna tvín fullkomna kærleika ta til trúi á Jesus. Og i dag vi vitni til at din og Eva stóna sitt egna heim. Fægir lær til þeir að vísa hvern orðin kærleika, að lifa sum rött tjú, að víra hvort anna, að halda sig nær til tvín og søkja sér ráðja þær. Signa heim þeirra og framtíð þeirra. Amen.
ikke takke fire til Tikkun som har hatt vi, av dem som er med, og jeg til Tikkun som har gjort seg etter å møte. Det er for jeg enda jeg ser døtt under på. Jo, god. Takk for jeg ser døtt og harre. Og det blir ikke noe sikten her, at jeg var til din og harre. At jeg må minnes til seg, at jeg ser døtt og harre. Jo, god. Bytte du med styrke, hjelpe og sikten jeg var til din. Og for å skjønne hva framover. Og jeg takker for at dette er møtet. Takk for at du kjører.